Hei, er du ensom? Er du forelsket i attraktiv, vakker, smart jente med vakre og fantastiske øyne? Ring nå, det er håp for alle. Yes, det er håp for meg! Hei, er det her av Morspil? Hei, ja, det er Rita Jensen her. Er du på jakt etter kjærligheten? Ja, jeg skal sjarmere drømmedama mi. Dra på kino hver dag. Spandere en mil, for du er mye, bare mye. Ja, bare gi meg navn og adresse og telefonnummer, så sender jeg bortover de beste mannfolka vi har her på bygget. Som vi alltid gjør her hos Amors Pila S. Ok, herlig. Ha det bra. Hei, er du Stefan? Ja, det var. Slå en gitt. Er det hun? Ja, det er hun. Og Stefan, din vanlige sjarme var betatt. Ja, sjekk av. Jeg må liksom ta catwalkers. Hva faen er det her? Ja.